Og velkommen tilbake til en ny vlogg på kanalen min og deres. I hvert fall, velkommen til en ny vlogg. I denne vloggen så har jeg litt planer. Klokka er faktisk 10 på kvelden, og jeg skal få ha trene. Grunnen til at jeg får ha trene litt sent er fordi det er det minste folk. Og jeg tenkte jeg skulle filme for dere i dag på trening. Jeg skal trene bein. Og i morgen så vet jeg at jeg skal stå på ski, så jeg vet at dere er glad i ski, jeg er glad i ski, jeg er glad i å filme ski. Skal jeg lage noen kompiser og bygge noen hopp, forhåpentligvis. Vi får se. Skal ikke kåle noe ennå. Jeg ber om at vi får lage noe kult. Men i hvert fall, nå er det trening som står på agendaen, så vi åker til gymmet. Sånn der, da er jeg ferdig med å trene. Klokka ble 12:30, så nå må jeg fort med hjem. Eller jeg må ikke fort meg, men jeg skal tidlig opp i morgen for å stå på ski. Så jeg må få spist og fått noen timer på øyet. Så, nå tenker jeg egentlig vi bare snakkes i morgen når vi skal kjøre ski. Jeg gleder meg. Snakkes da. Sånn der, da er det en ny dag, nye muligheter. Og nå er vi kommet til Bjerka. Så nå kjører vi etter han Håvard her i full fart. Så vi skal opp gjennom Bjerkadalen nå, ser det ut som. Jeg vet ikke om det heter Bjerkadalen, vi skal oppover gjennom Bjerka. Og så er det vel bare bygg hopp, forhåpentligvis, og få gjort kule ting. Så det blir spennende, aldri vært her før. Jeg og Tobias er ny i byen, så kanskje ikke en by, men ny på plassen. Så vi snakkes etterpå. Boom! Så nå er vi kommet opp i dalene her. Dere ser, sykt fint vær faktisk. Det er fint, eller hva, Tobias? Jep. Det er fint. Dere ser sola lusk oppi her. Håvard er der borte og ordner med skuter. Så det her blir kult, altså. Jeg vet ikke helt hvor vi skal. Jeg vet ikke hva Tobias heller, men vi har med local guide her. Så vi gleder oss, eller hva, Tobias? Jep. Ja, ikke så mange ord der, men... Jeg sa jo jep. Jep. Jep, det blir nice. And something bad is about to happen to me. I don't know what, but I feel it coming. Og de skiene er kjapt. Ser faen ikke ut. Ok, som dere ser, så har vi bygget hopp bak meg. Det der. Og guttene oppi der. Vi har storkoset oss, laget bål, spist korv med brød, kjørt skuter dit. Vi får se hva de andre har å gjøre nå. Kos dere videre med denne vloggen.
Takk for at dere ser på. Husk å subscribe for mer sånn her to come. Gikk det bra? Jon Emil skal kjøre et bullet hopp. Det ser ganske snidd ut. Håper du tar referansen når du redigerer det her, Jon Emil. Du klarer den, da. Ok, så til slutt bestemte vi oss av lengde hoppkonkurranse. Her er han Tobias. Boom. Så kommer Håvard. Boom. Så kommer Jon Einar. Boom. Og så kommer jeg. Gjerne skriv i kommentarfeltet hvem du synes hopper lengst.